right back. Om 650 meter, kjør inn i rundkjøringen, ta så tredje avkjøring til 12. Kjør inn i rundkjøringen, ta så tredje avkjøring til 12. Denne strekningen her, så er det som er Hans Trond sitt problem, da. Det er jo en del motorer ved klasse B, men det hjelper nesten ikke det. Skal ikke ta av.